never true. Keep telling myself it's only you. I had a chance, now I'm left back wishing. Mama warned me about the job back position. Never knew I was gonna be in this position. All that I wanted to, all that I need to do is fall in love with you. But the next curve and with the wind, my heart keeps backing up, mistaken, let's go through. Every time I try to understand, I fail. Even today, sometimes
only feed me. The rest is mystery. So I choose to follow my heart, like I should have done from the start. Cause I still hear the voice in me. Jobb, så har det vært en del mennesker som har fått meg til å se sånn ut. og da må jeg jo si at det er en av grunnene til at jeg også gjør det her i dag. Jeg er utrolig inspirert om dagen, og det vil jeg takke de norske designerne for. Tusen takk for å inspirere meg på denne måten. Det er jo Kjersti Vatle som jeg har på meg i dag, og dere alle kjenner til mitt forhold til ham. Og hver dag så føler jeg bare at jeg ser nye og spennende ting, som Elton Jacobsen, og selvfølgelig, jeg kunne jo nevne alle her, det er 9 fantastiske designere, og det er jo derfor vi gjør det akkurat her. Men så vil jeg også takke Anja Stahl for å style meg gjennom hele videoen, og Silje og Desiree fra Thereses gate 35, takk for det fantastiske håret. Og så har jeg Marte, som da har gjort meg vakker og fin med min sminke, som dere kan se. Og så mine dansere, som også er her i dag. Mona, Ronald, Sandra, Jens og Daniel. Men i fare for å glemme noen, så må jeg si at det er veldig mange som har stått på dette prosjektet og gjort en kjempejobb. Men det er en spesiell som jeg må få opp her. Fordi at hun har gjort en så utrolig bra jobb og jobber med meg nå. Hun heter Diana Krogsund. Uten henne hadde ikke dette vært mulig. Så tusen, tusen takk for det. Det er vel omtrent det jeg skulle si. Ja, så jeg tror vi skal kose oss litt videre. Så har jeg lyst til å snakke med folk og høre hva dere syns.